Da har jeg den gleden av å ønske velkommen til webinarien med FIX. Og denne gangen er det tverrfaglighet i skolen, ulike tilnærminger som er tema. Vi har som vanlig mange deltakere, også i dag er det 400 pluss som har meldt seg på. Og jeg ser nå at vi i hvert fall er 150 stykker inne her i starten. Dette webinaret blir som alle andre webinarer i FIX tatt opp. Vi redigerer det og legger det ut på vår YouTube-kanal. Så dersom du har lyst til å dele det med andre kollegaer, så er du hjertelig velkommen til det. Og du får også lenken til selve dette webinaret i morgen cirka på denne tiden i en egen e-post. Jeg gleder meg stort til dagens webinar, for det tar opp en av de viktige temaene som vi har i skolen, nemlig tverrfaglighet. Et tema som kan løses på mange ulike måter, og nettopp for å få et liten oversikt over hvordan det kan gjøres, så har vi selvfølgelig valgt å ha med ulike erfaringer på forskjellige skoler av lærere som har jobbet tverrfaglig på forskjellige måter. Men før de skal slippe til, så har jeg med meg min kollega Bjørn Bolstad, som også skal gi en liten tilnærming til tverrfaglighet på et mer overordnet nivå. Og så skal jeg bare passe på at Bjørn myter sin mikrofon. Foreløpig i hvert fall. Vi står nemlig på samme kontor, og da har vi litt sånn ekko en gang iblant. Jeg skal også ta med i rekka her av folk som er med. Anne Jorunn Strømmen og Camilla Hoksnes fra Lindøy skole Færder kommune. Velkommen til dere, og dere skal vi høre mer fra senere. Så har vi Rita Hasson fra Nesodden videregående skole. Og i tillegg til det Eivind Kartfjord Bekk fra Ringstadbekk skole i Bærum kommune. Og til sammen så blir dette altså først en innføring ved Bjørn Bolstad om ulike måter å tenke om tverrfaglighet på, med tanke på hvor integrert vi tenker fagene i hverandre. Og så får vi altså skoleeksempler om hvordan dette er løst etterpå. Det er som vanlig mulighet til å gi en kommentar i chatten. Og som dere vil se der, så har vi allerede vår fasilitator i dag, Rosjnek, som jobber i FIX. Hun kan gjerne stille spørsmål direkte, men spørsmål til de som presenterer, det legger dere inn i chatten. Og så tar dere også eventuelt og gir kommentarer. Vi kjører i dag alle innleggene etter hverandre, og så har vi en samtale til slutt hvor alle som har presentert både svarer på spørsmål og eventuelt kommenterer hverandres innlegg. Som vanlig prøver vi å være ferdig til klokken 15.30, altså om en snau time. Med det så har jeg faktisk tenkt å gi ordet til Bjørn Bolstad, som åpner det hele og som står på kontor her sammen med meg. Så kan du få lov å presentere dine perspektiver før vi da får enkelteksempler fra hver skole. Vær så god. Takk skal du ha, Stein. Og jeg får også si velkommen til alle deltakerne. Det er kjekt at det er såpass mange som er med. Bakgrunnen for dette webinaret og de tre påfølgende webinarene, det er at i overordnet del så står det at alle skoler skal legge til rette for opplæring innenfor tre tverrfaglige temaer. Man må ikke jobbe tverrfaglig for å gjøre dette, men for å starte med å sette det litt i perspektiv, når man i overordnet del og læreplanverket introduserer begrepet tverrfaglig, så må man altså kunne tolke dette i to retninger. Overordnet del snakker om tverrfaglige temaer som omfattende utfordringer som ikke kan løses innenfor et vitenskapsfag. Altså en stor og omfattende utfordring. Men tverrfaglig er også en beskrivelse på et pedagogisk prinsipp. Skoler kan jobbe tverrfaglig. Man kan organisere skolen mer eller mindre tverrfaglig.
Dagens webinar handler om dette pedagogiske prinsippet. Så hvis du tenker at du skal aldri jobbe tverrfaglig, så må du gjerne følge med i dag, men da kan det være at du tenker at dette ikke helt var for deg. Dette tverrfaglige prinsippet, det er ingenting i læreplanverket som pålegger skoler å jobbe tverrfaglig, det må vi påpeke. Det er heller ingenting som hindrer eller nekter skoler å jobbe tverrfaglig. Så i dag handler det altså om prinsippet om å jobbe tverrfaglig, og man kan altså løse arbeidet med de tverrfaglige temaene ved å jobbe tverrfaglig. Kan illustreres med denne modellen. Man kan enten tenke at det er fagene som organiserer opplæringen, og så putter man inn de tverrfaglige temaene i de fagene der det passer. Det er slik læreplanen fremstiller læringsmålene. Men man kan også ta utgangspunkt i at det er et tverrfaglig tema som man skal belyse og jobbe med, og så kan man stille spørsmål, hvilke fag er det som kan belyse dette temaet. Og mellom disse modellene så finnes det en del grader og nyanser, og det er de nyansene vi skal prøve å belyse i dag. Og jeg håper at vi kan gi deg noen begreper og utvide din forståelse av begrepet tverrfaglighet. Når vi skal si noe om tverrfaglighet, så må vi også stille spørsmål om hva et skolefag er. Hvis vi tverrfaglig skal koble sammen skolefag, så må vi ha en idé om hva tenker vi på med skolefag. Og skolefag er ikke det samme som akademiske fag. Det er det første man kan avklare. Men man kan tilnærme seg skolefag på minst to måter, egentlig flere enn to. Og på den ene siden så kan man tenke at et skolefag er som en silo, det er som en beholder som inneholder et faglig innhold. Og dette faglige innholdet, det er det som definerer faget. I naturfag så lærer man om blomster og fotosyntese, om fysikk og om organisk kjemi. Og i religionsfagene så lærer man om ulike religiøse uttrykk og religiøse tradisjoner. Og dette er ett perspektiv med fag. Men man kan også se skolefag som linser som vi betrakter virkeligheten gjennom. Ulike fagtradisjoner betrakter virkeligheten på ulike måter. I naturfagene er man opptatt av empiriske bevis. Og når noe først er bevist, så er det ingen fagfolk som stiller spørsmål ved det som er bevist. Ingen trekker tyngdekraften i tvil. Hvis man går til kunstfagene, så er det ingen der som snakker om bevis. Man kan ikke bevise at et musikkstykke er vakkert eller at en roman er fin. Man jobber med tolkning, man er opptatt av ens eget uttrykk. Man har altså et helt annen linse å betrakte virkeligheten. Samfunnsfagene kan man si ligger et sted midt imellom, hvor det ikke er én absolutt beviselig sannhet, men det finnes ulike tilnærminger som lever side om side. Og jeg håper du tar med deg disse perspektivene. Et skolefag er både en silo og en linse. Og det vi skal presentere i dag er en modell for å tenke ulike nyanser innenfor tverrfaglighet. Her er den presentert som en trapp. Det betyr ikke at nødvendigvis er en fordel å komme øverst opp. Kanskje kan dette presenteres som fire ulike måter å tenke tverrfaglighet på. Men i bakgrunnen for dette er at jeg har lest en del av hva som finnes av internasjonal forskning, og der er det mange som fremstiller dette som en trapp eller som en gradvis utvikling. Den enkleste formen for tverrfaglighet i vår modell kaller vi for fagkobling, enten det som på engelsk kalles intradisciplinary, altså tverrfaglighet innenfor hvert enkelt fag, eller man kan kalle det fusion, hvor fagene blandes litt usystematisk, ikke veldig grundig, men allikevel en form for sammenblanding av fag. Eksempelvis når man trekker inn det samme tema i ulike fag uten at de samordnes. Hvis en skole sier at i uke 48 må alle sammen jobbe med stress i fagene sine, og så sier man ikke mer enn det, så skjer det en form for fagkobling. Ofte er dette planleggende som skjer med planlegging i enkeltfag og ut fra kompetansemål. Altså en veldig enkel tverrfaglighet. Den neste graden av tverrfaglighet kalles flerfaglighet. Og de som har fulgt godt med, husker at Ludvigsen-utvalget snakket om flerfaglighet. På engelsk snakker man gjennom multidisciplinary. Og grunnprinsippet er kanskje at fagene jobber med det samme tema, og det foregår i en planlagt sammenheng. Det er strukturert og systematisk, men fagene får på en måte lov å være i fred for hverandre. De
de holdes adskilt. Man kan gjennomføre flerfaglighet innenfor en helt ordinær timeplan, og hvert fag kan belyse det aktuelle temaet ut fra sine metoder og begreper. Veldig ofte, hvis man begynner å planlegge med utgangspunkt i kompetansemål, er det veldig ofte at man får en flerfaglighet. Vi skal videre opp i denne trappa senere, men jeg har lyst til å trekke inn det første eksempelet fra Lindhøy skole, Anne Jorunn Strømmen og Camilla Hoksnes. Og vi har snakket sammen tidligere, og de sa at det eksempelet de skal vise oss nå, det begynte som et flerfaglig arbeid, men utviklet seg kanskje videre. Vær så god, Anne Jorunn og Camilla. Takk for det. Jeg heter Camilla. Jeg er Anne Jorunn. Yes. Og det prosjektet vi skal vise fram i dag, det er et prosjekt som er en av våre, et tema som har blitt lagd i en av våre 6-ukersplaner. Det er et tema som egentlig bygger på temaer som allerede fra 5. klasse, der er det et lite stykke i Norge, og så i 6. klasse så beveger man seg inn til et nytt tema som heter You're in Europe, og så i 7. klasse så går man opp til et, liksom bygger enda mer på, med et tema som heter We are the world. Så man går liksom fra Norge, Europa og verden. Underveis, når vi holder på med temaene, så lager vi en temavegg. Nå skal vi se. Skal bare få lage den. Nå skal vi få fram våre foilere her. Litt, litt opp. Ja. Vi kan i hvert fall nevne det at temaveggene våre, de er sentrale med dette her å bygge opp tema. Tema, akkurat som Bjørn sier, det er sånn at det starter strukturert time for time, mer fagkobling enn noe annet, og så faller det seg ut jo mer ungene får tak i helheten, jo mer de skjønner hvor vi skal, jo mer vi fyller på med kunnskap, og mer de opplever rundt kunnskapen, jo mer tar vi i bruk temadager og går på kryss og tvers av alle fag, så det former seg litt ut som en vifte, kan man nesten si, at temaene våre gjør, eller 6-ukersplanene. På temaveggen, den bygger vi opp sammen med elevene. Så de blir også med og ser at ok, her har det kommet noen begreper, det er hit vi skal. Vi gir litt preview på arbeidsmetoder som skal være motiverende. Og så starter vi egentlig ganske sånn, bygge opp grunnmuren. Gi dem verktøy, vi snakker, det er lesing, ny kunnskap, det presenteres, det systematiseres, vi introduserer begrepene. Og det er både de overordnede begrepene og også fagspesifikke begreper. Hele poenget da i starten er å gi dem en felles forståelse av tema. Tema er viktig at har en omfavnende, hva skal man si, omfavnende form som gjør at dette blir en felles opplevelse, så det lettere berører dem og ikke blir noe som ligger utenfor. Det legger på en måte grunnen, alt dette arbeidet i starten, det varer kanskje i 2-3 uker. Vi ser på likheter, forskjeller, diskuterer, sammenligner med det vi er i. Dette med å respektere at det er ulikt, toleranse for hverandre. Samtidig som man ser på landskapstyper, ressurser, råvarer, sånne ting. Så legger vi på en måte grunnen gjennom det arbeidet der, for det arbeidet som kanskje ungene synes er aller morsomst, arbeidet med permen. Europa-permen, Norges-permen og verdens-permen er for våre unger nå et begrep. I Europa-permen så har vi tenkt at vi ønsker at ungene skal anvende og bruke kunnskapen på ny måte, at det vi har gått gjennom i den forberedende grunnmursfasen på en måte, at de får brukt det i ulike sammenhenger. De ser at det er nyttig, det er morsomt å gjøre det, og de opplever mestring, ja, på mange ulike felt. Her kommer jo på en måte de overgripende kompetansene også, at kompetansene går fra fag til fag, i emne til emne, og de opplever også at de kompetansene de lærer er generelle. I permen så er det helt konkret for å forklare hva permen er. Det er et type gruppearbeid. Tre og tre som jobber sammen er et lite lag. Vi har laget 15 oppgaver, tror jeg det var, som står i denne permen. De trekk,
tenker ulike oppgaver hele veien. Og hver eneste oppgave inspirert, når vi lagde dette her, så var vi egentlig inspirert av to ting. Både ordene og overordnet del I fagfornyelsen. Finne ut, forske, være kritisk, samarbeide, være kreativ. Og de samme jo I The 21st Skills, denne sirkelen, hvordan fremtiden svenske. Samarbeide, medborgerskap, alle disse tingene som kan være viktige egenskaper for fremtiden. Så vi bestemte oss for at alle oppgavene skulle henge sammen med noe av dette. Hva kan være en kreativ oppgave? Hvordan kan de få brukt kreativiteten sin sammen I gruppa? Og for å skape noe? Hva kan de... Hva kan de klare å gjøre sammen og samarbeide om? Vi fant ut at vi kan ikke ha tivoli hele tiden, så noen oppgaver rolige og mer tabeller og fylle ut og sjekke på kart og sånn, mens andre skapende lekeoppgaver. Alle oppgavene våre I den permen begynner med gratulerer. Du har fått jobben som, og så kommer det et eller annet yrke, enten du lærer I Euroschool, vi brukte Euro-begrepet alt mulig, om du togkonduktør I Eurotrain, og unger på mellomtrinnet glad I å leke selv om de går I sjuende. Så det altså, det er en fryd og ære. For å være helt sikre på at de skjønner hva de skal gjøre, så fant vi ut at kommunikasjonen med ungene må være tett fra starten av. De trekker oppgave, man setter seg ned, vi leser gjennom med dem for å være sikre på at vi får med alle. Vi ser ofte at tema prosjekt noe som noen tar veldig lett, og så blir noen hengende litt på siden av det. Så vi har sett at den tette voksendekningen, den nødvendig. Så vi sitter ned, går gjennom oppgaven, dere liksom på track, skjønner hva det vi går og jobber, kommer tilbake med type utkast, tilbakemeldinger, ja, dette sånn, her kan dere jobbe på det der, tilbake igjen med endelig resultat, da krysser vi av, signerer og greier, og snakker med dem. Refleksjon. Hvordan har dette vært? Hvordan har samarbeidet gått? Fokus på samarbeidet, som vi da har gjennomgått på forhånd, hvordan et godt samarbeid kan være. Raske notater ned på et ark som følger gruppa, som gjør at hvis det da Camilla eller noen andre voksne som snakker med denne gruppa neste gang, så vet du akkurat hvordan du skal fokusere det. Der får vi også følelsen av om de har forstått på en måte hva var læringen med dette? Hvorfor gjorde vi dette? Hvorfor jobbet dere som dere gjorde? Så det blir viktig. Noen av disse oppgavene, det alt fra lage nyhetssendinger utifra noe som har skjedd. Det har vært intervjuer. Kan dere intervjue? Du kan de velge. Pablo Picasso, dronning Elisabeth. Hvem det vi ønsker å intervjue her? Vi har hatt kokkeoppgave der de skal lage meny til en internasjonal restaurant, en europeisk meny, for å gjenspeile for eksempel råvarer. Hva det vi har lært om tidligere? Hva kan være typisk her? Vi har hatt engelske oppgaver. Det jo perfekt. Guiding, byguiding, sånne ting. Og vi har prøvd å linke det også mot det, hele tiden at de skal få brukt kreativiteten. Brukt det der å skape. Jeg tror jeg skal avbryte det, Anne-Jørgen. Fordi at det helt åpenbart at du kunne nå egentlig, du burde ha et eget webinar til deg, skjønner jeg. Og det ikke fordi det du sier ikke interessant, men fordi vi skal også videre. Det rom for å stille spørsmål og kommentere også senere. Men jeg tror dere gir oss et veldig godt eksempel på hvordan man starter I en flerfaglig planlegging, og så bygger du videre. Jeg vil, Camilla, be om at du avslutter delingen av skjermen, og så sier jeg foreløpig takk til dere. Og vi skal komme tilbake til det senere, men jeg har tenkt å fortsette litt I denne tabellen. Dette var et eksempel på en flerfaglighet, eller noe som begynner I en flerfaglighet. Fagene lever ved siden av hverandre I en tematisk ramming. Men man kan tenke at man gjennomfører en moderat tverrfaglighet. Moderat enten fordi at det to eller noen få fag som kobles sammen. Kanskje da lærerne veldig fokusert på å trene ferdigheter eller kompetanse. Og gjerne der de involverte fagene avhengig av hverandres progresjon. Dette ofte det man får hvis man planlegger med utgangspunkt I kompetansemål, kanskje med kjernelementene, eller å se på fagovergripende kompetanser. Og vi skal reise innover Oslofjorden fra Tjøme inn til Nesodden,
og skal gi ordet til Rita Hasson, som skal gi oss et eksempel på et arbeid på VG1 og til videregående, som vi kanskje kan kalle moderat tverrfaglighet. Vær så god, Rita. Ja, tusen takk, Bjørn. Jeg skal bare dele skjermen min. Sånn. Ja. Ja, så jeg heter Rita, og her på Nesodden videregående skole ville vi ha et genuint prosjekt, så ikke et prosjekt som vi måtte gjøre, men et prosjekt som vi ville gjøre. Vi var tre faglærere som delte en hel klassen. Vi hadde samme syn på elevene våre. Vi ville bygge et sterkt læringsmiljø, og vi vet at dette her skjer gjennom å bygge relasjoner. Og vi ville selvfølgelig at diskusjonene rundt prosjektet skulle fortsette lenge etter timene. Så basert på Bjørn Bolstads modellen kommer jeg til å presentere et prosjekt som jeg vil kalle for moderat tverrfaglighet. Så prosjektet i seg selv handlet om FNs bærekraftmål, som min tidligere VG1-klasse valgte å fokusere på. Og bærekraftsmålet var fred, rettferdighet og velfungerende institusjoner. Vi faglærere presenterte konkrete eksempler innenfor temaet som utfordrer fred, rettferdighet og velfungerende institusjoner ifølge FN. Og disse eksemplene var korrupsjon, politiske rettigheter, innsatte uten dom, drapsrate og sårbare stater. Elevene valgte å fokusere på temaet innsatte uten dom, og særlig Kalif Browder som eksempel. Kalif Browder var en ung mann som ble dømt til fengsel uten dom i USA, og han skulle være det som koblet sammen tre forskjellige fag, nemlig samfunnsfag, engelsk og norsk. Kollegene mine og jeg ble faktisk inspirert av timeplanen vår for å gjennomføre og forberede og planlegge prosjektet. Det har veldig mye å si, spesielt når skal elevene ha disse fagene. Det har mye å si med tanke på kontinuitet og dybdelæring. Så vi ble veldig inspirert av det. De tre fagene involverte var samfunnsfag, engelsk og norsk, som elevene hadde på de samme dagene. Kommunikasjon var veldig viktig mellom faglærerne involverte i prosjektet. Vi måtte kartlegge hva elevene kunne, identifisere de hullene for å sørge for at vi kunne nå dybdelæring. Vi måtte formulere en tydelig plan, oppdatere planen daglig, alltid si hvor vi skulle. Hva var hensikten med det de skulle lære i de ulike fagene for å få dem til å nå et veldig viktig mål. Og det er rett og slett å se at alt henger sammen, og at de trenger de tre fagene for å kunne forstå temaet og helheten med temaet og saken som handler om Kalif Browder. Så hvis de tre fagene involverte var samfunnsfag, engelsk og norsk, og i samfunnsfag skulle vi definere emnet generelt. Vi skulle definere begreper. Vi ser at fred og rettferdighet er et tema som ikke bare preger u-land, men også i-land og ulike demokratier. Vi hadde sentrale spørsmål som hvilke brudd på menneskerettigheter finnes det? Hvilke dømmende myndigheter eksisterer, og hvor mye makt har de for å forsterke fred, rettferdighet, som er sentrale i forbindelse med temaet. Til slutt fikk elevene vite om ulike måter de kunne være aktive medborgere, gjennom fredelige politiske aksjoner, for eksempel. Og alt dette her gjennom eksempelet med Kalif Browder, bare å sette eksempelet i perspektivet. I engelsk skulle de gi emnet et ansikt, nemlig Kalif Browder, utdype konteksten i USA historisk sett, men også med tanke på rasisme, identitet og mangfold i USA. Elevene også
gikk gjennom en del forelesninger når det gjelder rettslige utfordringer I USA, særlig gjennom the prison system. I norsk skulle de fokusere på retorikken, som vesentlig I forbindelse med temaet. Så noen spørsmål som stod sentralt var hvorfor ble rettigheter I FNs erklæring skrevet på en bestemt måte? Hvordan kan vi forholde oss til informasjon som deles nå for tiden gjennom mediene og sosiale medier? Og selvfølgelig, hvilken betydning hadde retorikken I Kenneth Browder sin sak I USA? Til slutt, etter fire uker, elevene I grupper valgte og formulerte en problemstilling de ville utdype seg I og promotere I en stor samling med andre VG1-klasser som fokuserte på andre bærekraftmål fra FN. Elever valgte et ansikt, Kenneth Browder, og klarte å promotere forskjellige sider av saken og bærekraftmål I løpet av en hel dag. Så det prosjektet som vi hadde på det som vi drev på skolen, som jeg ville kalle for moderat tverrfaglighet. Tusen takk, Rita. Ja. Du viser oss her en matrise som kanskje vanskelig å lese, men vi gjør oss oppmerksom på at dette webinaret blir tatt opp, og vi kommer til å legge ut hele filmen på YouTube, og det betyr at da har du muligheten til I ro og mak å spole deg fram til dette, og så kan du sitte og studere dette dokumentet. Tusen takk igjen, Rita. Og du avslutter din deling. Vi skal tilbake til denne modellen som jeg prøver å argumentere for. Noen av de forskerne som også står nevnt nederst her, argumenterer jo for at hvis skoler ikke har noe særlig erfaring med å jobbe tverrfaglig, så bør man begynne forsiktig. Man bør altså begynne nederst I trappa, og I den grad det en trapp, det kanskje det som gir mening at dette en utvikling. Vi skal opp på det øverste trinnet, som vi har kalt integrert tverrfaglighet, som egentlig har kombinert flere begreper og tradisjoner fra internasjonal forskning. Her står det både transdisciplinary education og curriculum integration. Og altså uttrykket transdisciplinary dreier seg om at man kan få en opplæring som transcenderer eller som går ut over det enkelte faget. Curriculum integration sier jo det samme, at man har ulike fagplaner på en måte koblet sammen. Og dette typisk det man får når man integrerer, altså arbeidet innenfor et tverrfaglig tema. Man starter der, og så knytter man kjernelementer eller kompetansemåler til dette temaet. Innenfor curriculum integration så det også åpent for at elevene skal få trening I selv å stille gode spørsmål, og de skal få trening I å undersøke disse spørsmålene. De skal altså lære faglige metoder og faglige linser for å kunne bli klokere og for å kunne belyse det de opptatt av. Dette det man oppnår man ofte hvis man planlegger ikke med utgangspunkt I kompetansemålene, men med utgangspunkt I et tverrfaglig tema eller et spørsmål som man lurer på, kanskje overordnet del. Og Rita sa om eksempler fra Nesodden at de ville gjennomføre et tema, ikke fordi de måtte, men fordi de hadde lyst til det. Og det et godt utgangspunkt for integrert tverrfaglighet, at man klarer å se hva det lærerne synes interessant, og ikke minst, hva synes elevene at det interessant, hva det elever faktisk lurer på. Og det mulig å planlegge undervisning med utgangspunkt I det elever faktisk lurer på, og så kan man etterpå koble kompetansemålene til dette og se hvilke kompetansemål vi får dekka hvis vi jobber med utgangspunkt I noe vi opptatt av. Det siste eksempelet tror jeg kanskje også sier noe om å ta utgangspunkt I noe som elever opptatt av. Eivind Bekk, Ringstadbekk skole, du skal fortelle om hvordan dere har jobbet med et tema som vi kan plassere innenfor folkehelse og livsmestring. Vær så god, Eivind. Ja, hallo. Takk skal du ha. Skal bare få delt skjerm her. Yes. Så vi jo, vi
har en mulighet her på skolen til å jobbe i tverrfaglige perioder på cirka 6 uker, så vi har 6 perioder i løpet av et skoleår. Da setter vi oss ofte i starten av perioden og planlegger et overordnet tverrfaglig tema som vi skal jobbe med i den perioden. Da tar vi fagtimer fra de ulike skolene, og så kaller vi da perioden for gir et kult navn, og så skriver vi det på timeplanen i stedet for ulike skolefag. Da. Og nå i høst så har vi tenkt å jobbe med det overordnet tverrfaglige temaet folkehelse og livsmestring. Og når vi begynte å planlegge det, så satte vi oss ned, og i stedet for å starte å hente ulike kompetansemål fra fagene, sånn som vi av og til har gjort tidligere, så bestemte vi oss for å lage et stort tverrfaglig tema, nei, en stor tverrfaglig problemstilling, eller mål for perioden, som vi ønsket å jobbe inn imot. Og etter mye diskusjon og alle faglærere fikk komme med sine innspill, så bestemte vi oss for et overordnet mål om at elevene skal kunne utvikle verktøy for å håndtere problemstillinger og situasjoner knyttet til kropp, helse, seksualitet og rus. Dere kunne sikkert skrevet på litt flere ting enn de 4 der, men det var kanskje den viktigste da. Så her ser dere periodene som vi skal jobbe med i høst. De første 6 ukene så har vi kalt perioden «Hvem er jeg?». Og da begynner vi med kroppen, anatomi, naturfag, tanker og følelser, les litteratur i norsk, elevene får skrive litt noveller og så videre. Men det er individet i fokus. Og her er det, som vi skal, skal snakke litt mer om etterpå, da, sånn at vi prøver å bygge noen klosser, faglige klosser, og så jo høyere vi kommer opp i den byggverket, jo mer tverrfaglig blir det da. I periode 2 så ønsker vi å fokusere litt mer på relasjoner, og ikke bare individet, for det er jo flere mennesker enn deg selv som alt det her seksualitet og kropp handler om, og da har vi valgt å kalle den for «Hvem er du?», og da fokuserer vi på sånne ting som familie, ekteskap, kjæreste, forhold, alle de relasjonene som vi inngår i. Da. Så vi også ser på som en veldig viktig del av det her med livsmestring. Og vi må jo også forholde oss til noen normer i samfunnet, og vi tenker jo kanskje bruk det her med normer som en bro fra individet litt over til den periode 2 som fokuserer på relasjoner. Til slutt så ønsker vi å bygge en slags bro gjennom tverrfagligheten fra livsmestring til det med medborgerskap, og ta det litt opp igjen. Da begynner vi å komme ganske høyt opp i de faglige byggeklossene og se litt mer tverrfaglighet og litt mer sving. Og da er det hovedsakelig samfunnet og de samfunnsmessige problemstillingene som vi ønsker at elevene skal få reflektere litt rundt. Så når vi utformet det her, så var det viktig for oss å ha et helhetlig fokus. Vi er jo en skole som er opptatt av et helt, veldig sånn holistisk læringsteam, og danne hele mennesket og så videre. Og Bjørn snakket om det her at ulike fag har ulike lenser, og så valgte et ganske likt bilde som er her. Så er det med briller, så vi tar jo på oss ulike faglige briller, pleier vi å si. Så det var noe vi tenkte var viktig med de her byggeklossene først i naturfag og liksom lære om kroppen, for hvordan kan man diskutere en forelskelse bare utifra følelser, og man ikke også vite hva som skjer i hjernen med, og i kroppen med hormoner, i puberteten og så videre. For oss var det veldig viktig å fokusere på elevene, hva de var interessert i, så vi startet hele perioden med å la elevene få skrive masse lapper om hva de var interessert i. Og det tok vi oss med oss i planleggingen. Det har også styrt veldig mye retninger for de første 3 ukene nå. Så elevmedvirkning er noe som er i fokus for alle de her 3 periodene vi skal ha i høst. Og vi har en postkasse som står i klasserommet hvor elevene kan stille spørsmål anonymt som de kommer på i timen.
Og jeg tenker det med en postkasse i klasserommet er jo ikke nødvendigvis noe man må begrense til seksualundervisning eller noe sånt, men det kan være en god måte for å få elevene mer engasjert i undervisningen og utformingen av det. Vi er jo heldige med temaet her at vi skal få mye naturlig motivasjon fra elevene, men det kan være en måte å engasjere elevene på i andre, innenfor andre temaer. Ja. Så gjennom det her med tverrfagligheten og se et fenomen fra ulike faglige perspektiv, så tenker vi at vi gjennom å diskutere et tema fra ulike fagtradisjoner med ulike briller, kan få en mer helhetlig forståelse av fenomenet. Og jeg skal gi et mer konkret eksempel straks, men vi tenker at det å utvikle handlingsberedskap er noe av det viktigste med tanke på livsmestring og medborgerskap. Elevene må kun ta med seg kunnskapen og kompetansen ut i samfunnet utenfor klasserommet. Hvis ikke, så det er ikke noe poeng at vi holder på med det i skolen, etter vår mening. Så her har jeg tatt med en eksempelaktivitet på hvordan man også, ikke bare kan gjøre tverrfaglighet, men også hvordan man kan også vurdere tverrfaglighet. Så dette blir da noe vi tenker å gjøre i periode 2. Altså, hvem er du når vi fokuserer på relasjoner? Og da ønsker vi at elevene skal simulere en debatt hvor de får sette seg inn i ulike faglige perspektiv og ta roller som eksperter fra de her fagtradisjonene. Så debatten kan for eksempel dreie seg om abort, hvor du har veldig ulike faglige perspektiv ut fra hvilken tradisjon du kommer i. Hvis du er en biologisk determinist, at alt bestemmer seg av biologien, så vil du kanskje mene at abort er, det er litt vanskelig det her med abort, fordi man vet ikke helt når man utvikler bevissthet, mens det vil kanskje etikeren også sagt, mens poeten vil ha kanskje valgt en perspektiv hvor man fokuserer mer på moren, hvordan det er et vanskelig valg for hun da. Eller det her med seksuell orientering, hvis man sterkt forankret i den biologiske forskningstradisjonen, så kan man kanskje ikke kan man begrunne det å være homofil fra det er også ikke bare mennesker, men også dyr som da er homofil, mens en poet vil kanskje bli sammen om å skildre kjærligheten. Jeg tror dere skjønner poenget mitt, men der kan det være en aktivitet hvor elevene får ta på seg noen faglige briller og diskutert sammen, sånn at alle som er med i den diskusjonen da, ser ulike faglige perspektiv og kanskje får en mer helhetlig forståelse av fenomenet. Jeg tror jeg skal si tusen takk til deg så langt, Eivind. Vi skal se om det er andre spørsmål til deg, men takk skal du ha for en inspirerende, takk til alle sammen for inspirerende presentasjoner. Jeg sa tidligere at disse tre skolene, disse har jobbet lenge med tverrfaglighet, og disse befinner seg og beveger seg, som dere merker, opp i de øverste gradene av tverrfaglighet her. Jeg tror imidlertid at når skoler skal i gang, eller jeg kan på grunnlag av en god del forskning si at når skoler skal i gang med tverrfaglig arbeid, hvis de ønsker å utvikle det, og ikke har veldig erfaring, så bør man begynne forsiktig. Og det er kanskje budskapet herfra. Jeg synes også en interessant betraktning ut fra det du har fortalt om, Eivind, er at dere planla med utgangspunkt i et tverrfaglig tema. Du sa ingenting om kompetansemål, og du nevnte ingen skolefag, men jeg tror at vi alle sammen skjønte at her er naturfag inne, kanskje mest i starten. Her er KRLE inne. Her er samfunnsfag inne. Og her er norsk inne. Og jeg vil tro at dere også har dekning i læreplanen gjennom hvilke kompetansemål dere arbeider frem mot innenfor dette tverrfaglige temaet. Vi har hatt tre eksempler
Jeg har prøvd å illustrere denne modellen. Poenget ved denne modellen altså ikke å si at det om å gjøre å komme seg langst mulig til høyre og helt opp på den høyeste graden av integrering. Det ikke poenget. Poenget kanskje å kunne ha et begrepsapparat og en tenkning om tverrfaglighet som kan være meningsfull når man drøfter dette med sine kolleger. Og det kan være gode grunner til at skoler bare ønsker å ha en, enten å jobbe adskilt i fag, eller jobbe med en form for fagkobling. Dette vil selvfølgelig variere med mange forhold. Hva elevene trent i, hva lærerne trent til, hva som læringsmålene, og så videre. Men jeg håper at dette kan være en måte å tenke om tverrfaglighet på, som vi nå har illustrert gjennom tre eksempler. Og da har jeg tenkt å overlate ordet til deg, Øystein. Takk for det, Bjørn, og tusen takk til alle som har gitt oss veldig gode eksempler fra det som dere har gjort der ute. Vi har en del muligheter for å få spørsmål. Noe av det vi opplever veldig positivt i disse webinarene er jo at dere kommer med deres refleksjoner eller innspill på det som er sagt. Og som jeg sa innledningsvis i dag, så skal vi altså samle disse tilbakemeldingene nå til slutt. Og som dere ser i chatten, så har vi minnet dere også på der om at dere kan stille spørsmål. Men jeg har tenkt å ta en liten observasjon fra et prosjekt som vi gjorde ganske nylig. Og det er et prosjekt som heter GAP. Det prosjektet kan jeg for så vidt bare vise en sånn liten del av akkurat nå. Skal vi se om vi får det opp her. Det var et prosjekt som mange skoler var interessert i å gjøre. Fordi at de ønsket rett og slett at vi skulle se litt på hvordan det så ut på deres skoler når det gjaldt det å jobbe med en-til-en-teknologi. Det prosjektet er et viktig prosjekt fordi at vi gikk inn på et tidspunkt i skolen hvor veldig mange hadde jobbet med en-til-en-teknologi en periode. Og så var det åpenbart at det hadde satt seg litt ulike praksiser. Men det vi skal se, og som særlig er relevant for tverrfaglighet, det er det faktum at på disse skolene her var en praksis med å jobbe med datamaskin, og ikke minst med å ta vare på dokumenter og produkter man gjorde i ulike fag. Og når man jobber digitalt, så er det relativt enkelt å kunne få til en løsning knyttet til det å se hva man gjør i forskjellige fag. Altså det blir en mer sømløs integrering av ulike fag sine dokumenter samlet i den skya eller den appen eller de appene som elevene arbeider med. Så til forskjell fra det tidligere klasserommet hvor på en måte hvert fag var inne i sine papirbøker og lærebøker og disse bøkene måtte fysisk bringes sammen til en pult, så ser vi nå at digitaliseringen og særlig disse en-til-en klasserommene hvor hver elev har sin skjerm, de bidrar til at man lett og mer sømløst nå kan arbeide på tvers av fag, fordi at alle fagene finnes på en måte i den samme digitale enheten. Så det var uten at jeg fikk opp bildet av det akkurat. Vi hadde bare egentlig et bilde av GAP-logoen. Den kan du se. Veldig enkelt ved at dere bare skriver GAP, G-E-P-P, og mellomrom og fix i nettleseren deres. Så kan dere lese rapporten der på våre sider. Det var mange som med en gang begynte å stille spørsmål, samtidig som jeg hadde dette lille mellomstikket. Og en av de tingene som man er opptatt av i skolen generelt, og som kanskje er nav i mye skolearbeid, det er selvfølgelig vurdering. Og det Kjell Evensen som spør, og det kanskje et spørsmål til Ringstadbekk, som jo hadde denne siste varianten av tverrfaglighet. Det har vært spennende å høre hvordan Ringstadbekk knytter arbeid med temaene opp mot halvårsvurdering i fagene. Altså, hvordan fungerer det i praksis? Og da er vel spørsmålet ganske tydelig adressert til deg, Eivind. Jeg vet ikke om du klarer å ta det på stående fot. Ja. Jeg holder videoen bare her, og så kan du få lov å komme inn med din video.
Ja. Hører du meg? Jeg ser kameraet mitt har fryst her. Ja. Jeg kan i hvert fall fortelle om det. Så vi jo veldig opptatt av at når vi har tverrfaglige prosjekt og jobbe for den her tverrfaglige bevisstheten at elevene skal forstå helheten, at de også får mulighet til å bli vurdert i tverrfaglige vurderingssituasjoner. Da har vi ofte flere faglærere inn og observere, si at det en muntlig framføring. I forkant av den muntlige framføringen så lager vi da litt mer med utgangspunkt i kompetansemålene, noen vurderingskriterier som elevene får i forkant. Da tar vi for eksempel to fra hvert fag da, som vi har hatt i tverrfagligheten. Og så kan vi sitte og notere også på hverandre sine fag, men hvor elevene da får vist sin kompetanse i de ulike fagene. Der kan for eksempel være en situasjon hvor de snakker om bærekraftighet. Da. Da kan vi se på hvilken grad klarer de å knytte det her til globale utfordringer, til nasjonale handlingsplaner. På naturfagen har de forstått fotosyntesen, har de forstått hva som egentlig er klimagasser og CO2-utslipp og klimakvoter, har de forstått begrepene i norsken, klarer de å presentere, har de en god muntlig ferdighet, klarer de å ha en rød tråd i presentasjonen sin og så videre. Så det er fullt mulig å vurdere elevene sin kompetanse i tverrfaglige prosjekt, og også ha tverrfaglige vurderingssituasjoner. Vi opplever det her som veldig nyttig også for elevene, sånn at de ikke får 10 prøver, men at de heller får 2, da, kanskje. Tusen takk for det, og til dere andre som har bidratt både fra Nesodden videregående skole nå og fra Lindøy. Jeg lurer på om jeg kan få videobildet av dere også. Trenger ikke sette på mikrofonen, men det gir i hvert fall en mulighet til dere alle, både Camilla, Anne og Rita, om å kunne ta ordet på disse to siste spørsmålene som vi har her, og som er litt relatert til hverandre. Det er Ingvild Sehl som sier til oss at det var inspirerende praksiseksempler, og det er tydelig at dere har kjempegode, kreative lærere i sving. Ta gjerne med kamera du også, Eivind. Og så lurer de da selvfølgelig på, sant, graden av elevmedvirkning i utviklingen av disse tverrfaglige oppleggene. Det er rett og slett et kanskje viktig spørsmål, og nå er jo også elevmedvirkningen en del av det som det står om i overordnet del. Jeg vet ikke om noen av dere bare vil gi et signal, og så om dere vil svare på dette spørsmålet fra Ingvild selv. Ser det som Lindøy vil. Ja, vi kan si noe om det i hvert fall. Nei, for det vi har tenkt sånn i disse prosjektene, det er og elevmedvirkning både sånn i starten, men også underveis i oppgaven. Vi har kalt det litt sånn elevaktivitet også underveis, for at det er det bare det å liksom være med og lage selve oppgavene. Det har de jo fått vært med på litt etter hvert, når de har kommet litt inn i driven, men det er mest vi som kanskje har formet oppgavene i starten, men så er det de som selv er med på hvordan er det de ønsker å løse oppgaven, hvordan er det de ønsker å være. Altså det er mer medvirkninga i det, i de oppgavene vi, sånn som vi ser det da. At elevaktivitet er på en måte ordet vi kanskje heller bruker akkurat i den temaperioden her. Og så tenker vi kanskje litt sånn at det, jo mer dette, som vi sa, så det bygger jo 3 år på hverandre her. Mm. Så når de kommer til 7. trinn, som vi har i år, så vet ungene hva dette er. Og vi kan bruke nå, ok, hvis dere skal være med nå, og lage oppgaver som fremmer akkurat den kompetansen, eller det der, eller som gjør noe med det kreative, nå har de... Nå kjenner de systemet. De må ha verktøyene for å være med og skape. Noen ganger glemmer man det. Så, ja. Tusen takk. Jeg har lyst til å stille et spørsmål til jeg, Rita. Dette med vurdering i fag er jo viktig på videregående skole. Og når du har et sånt prosjekt som er veldig virkelighetsnært, du sier at det skal ta utgangspunkt i elevenes interesse og slike ting, altså, hvordan skal du da ivareta vurderingen, og hvordan snakker dere lærere om det? Tusen takk for spørsmålet. Jeg synes at det er et veldig viktig spørsmål, og elever også er veldig opptatt av det i videregående skole. Så
for oss det som var veldig viktig det var å få elever til å lage egen problemstilling I en gruppe. Og problemstillingen var kanskje det vanskeligste å lage, fordi det burde være en problemstilling som skulle inkludere de tre forskjellige tilnærmingene, så I samfunnsfag, engelsk og norsk. Og vi måtte veilede dem uten på en måte å få dem til å følge en bestemt vei. De hadde lov til å fokusere litt mer på engelsken, men også ta inn de andre fagene. Og det derfor også vi hadde spørsmål for å veilede dem, slik at de kunne vite, ok, hvis jeg skal ta hensyn til samfunnsfag, så kommer jeg til å bruke dette spørsmålet. Og så kunne vi bruke disse spørsmålene for å vurdere hvordan prosjektet gikk, om de faktisk forstod at alle disse elementene går sammen, og at de trenger alle de tre for å forstå temaet. Ja. Tusen takk, Rita. Og et siste spørsmål rekker vi nå, fordi at vi skal være ferdig rundt 3:30. Og det går jo egentlig, sant, har vi med dere både fra videregående, fra ungdomsskole og fra 1-7. Og elever ulike, trinnene ulike, skolekulturen ulik, men felles så må dere kunne klare å opprette noen støttestrukturer, altså noen rammer for elevene, og kanskje særlig når oppgavene, sånn som det sagt her fra Lene Rostad, at oppgavene så rike og åpne. Har du noen tanker om det? Vil du begynne i Færde kommune og Lindøy skole, så kan Eivind og Rita tenke litt på spørsmålet knyttet til rammer, innramming I oppgaven, og veldig ulike elever kanskje? Det mulig at bildet frøs litt fra Færder? Så jeg gir ordet til deg, Eivind. Går det greit? Klarer du å tenke litt på, for dere også relativt åpne oppgaver? Det stemmer. For oss så går det jo på å ha en ekstra lærere I teamet, og vi har for eksempel prosjektarbeid, hvor det, hvis vi tar utgangspunkt I det vi snakket om, hvis det med elevmedvirkning og den der utforskeren I den nye læreplanen, Så vi veldig opptatt av at elevene også skal lage problemstillinger og utforske selv. Og da det jo noen som naturlig veldig god til å finne gode problemstillinger, mens noen I mye større grad sitter og stanger hodet I veggen, fordi aner ikke hva jeg skal gjøre, sier de. Så da har vi, siden det tverrfaglig, og vi har suttet av flere fagtimer I en tematime, som vi kaller det, så har vi mulighet til å ha flere lærere inne, og da kan vi oppfølge dem mye tettere enn vi hadde kunnet gjort I en vanlig time. Da. Så det en ting som vi gjør her som viktig. Noe annet vi har brukt at vi har en slags oppskrift som elevene skal følge, og at de eventuelt da går videre til neste steg I oppskriften, mens noen andre på gruppa kan jobbe med det som de andre ikke får til. Her jobber vi også I gruppa en veldig stor del av tida, og det kan også fungere som en støttestruktur både for ekstra sterke og ekstra svake elever. Jeg har lyst til å gi ordet til Camilla og Jorunn, for nå ser jeg dere beveger dere igjen I videoruta, og det betyr at vi har en klart og godt signal. Vil dere si veldig kort hva dere gjør med støttestrukturer, og så skal vi straks avrunde. Ja, disse oppgavene jo veldig frie som sagt, og det nettopp ved stor frihet så trengs det stramme rammer mange ganger. Vi tenker litt sånn at vi gjør det litt halvfabrikata, I stedet for at de skal gjøre det man klarer, altså de som sliter tenker jeg på nå, at de skal gjøre det de klarer, og så blir det liksom aldri der hvor resten så lager vi starten. Så vi lager skriverammene, eller vi lager spørsmålene til intervjuet, og så får man det inn fra siden, går gjennom det med ekstra lærerstøtte, og så de bare kommet litt ekstra gang. Det kanskje det største vi gjør. Når det gjelder de som, disse oppgavene jo skapt, for å si det sånn, for de som bare vil dure I vei, Så det åpenheten ligger I oppgaven, egentlig. Mm.
da har jeg lyst til å avslutte på videregående skole med deg, Rita, for at også på videregående skole så merker dere stor forskjell på elevene. Hva de største utfordringene med denne type oppgaver for ulike typer elever? Ja, det et veldig godt spørsmål. Som jeg sa, vi var veldig opptatt av læringsmiljøet, og så bygge relasjoner. Og jeg tror, vi tror virkelig på at engasjement hos lærere kan også formidle temaet på en helt annen måte hos elever, og engasjere enda mer alle de elevene, de som trenger litt mer hjelp enn de andre, og andre som er veldig selvstendige. Så å bygge relasjoner, få dem til å dele interesse, men også veilede dem når det gjelder ansvar, og bare dele opp ansvar i en gruppe, og sørge for at de har sterke relasjoner og føler seg trygge for å kunne samarbeide. Tusen, tusen takk, Rita, og tusen takk igjen til dere alle sammen. Utrolig fint å ha med. Jeg ser at dere har fått masse skryt i chatten, og det gøy. Og så sier vi takk til dere. Jeg skal ha en kort, liten prat med Bjørn igjen, som gjerne leder oss inn mot denne modellen som man har brukt. Og så kan dere andre også da mute både video og lyd, slik at Bjørn og jeg avslutter det hele herfra. Og da har Bjørn delt dette her for å ta en slags avrunding på det. Vi har bare 3 minutter igjen, så da er ordet ditt, Bjørn. Tusen takk. Jeg vet ikke om jeg kan få lov å komme med en veldig dårlig vits, som kanskje illustrerer poenget her, og det er amerikaneren som spør engelskmannen, hvordan får dere så fine plener i landet deres? Og engelskmannen sier, du begynner for 500 år siden. Poenget er, disse 3 skolene som har gitt oss eksempler, de har holdt på med dette i årevis, i Ringstadvik skole i 40 år. Og poenget med denne modellen, også det som har vært svart på spørsmålene, er at støttestrukturer, elevengasjement, elevenes frihet, alt dette må du selvfølgelig trene på. Man må gjøre litt. Hvis eleven er klar til å få litt frihet, så må de få litt frihet, ikke mye frihet. Og det er dette som er en sånn pedagogisk utfordring, og at lærere gradvis innfører disse metodene, eller jobber på disse måtene, det tror jeg er nøkkelen til det hele. Tusen takk, Bjørn.